Han kan klare seg på 2000, i alle fall. Ja, 500 kroner. egentlig. 500 kroner i uka Du trenger egentlig, på du trenger, mat. ja, du trenger egentlig. Hvis du kjøper billig mat, så er det så, du greier det til og med på 1500. Altså hvis du deler 800 på 5, så får du 1500. Litt mindre. Men det er legit, det er ikke vanskelig å leve. Det er bare at han er så avhengig av det ting han kjøper. Han kjøper liksom, han drar på ikke restaurant, han drar på sånn, sånn Big Bite og kjøper drit derfra. Det er liksom, det er så jævlig dyrt. Hvis du tenker sånn, 500 kroner. Det er nok til 12,5-40 kroners pizzaer i en uke. Og det er nok du overlever på 12 pizzaer i en uke. Ikke at du bare skal spise pizza, men det er sant. Jo, vet du hva. Da har du nok mat. Du har nok mat da. Ja. Ok, vent, vent. Altså, men greit, han driver. Nei, jeg vet ikke, altså. Jeg føler det, jeg personlig, ja, men nå trener jeg ikke, da. Så jeg føler at han bruker penger på trening, eller sånn. Nei, det er ikke nødvendig, da, føler jeg. Nei, men altså, han kan bruke penger på det han vil. Det eneste jeg reagerte på, det var bare at mora betaler for ham. Synes du det så var? Så da hun sl... Nei, men med tanke på hvor masse hun...